avrunding og... Helt siden P4 kom på lufta i 1993 har kanalen gitt oss nyheter, trafikkmeldinger og lett underholdning. Og i dag hører nesten 30% av oss daglig på kanalen. Og i dag skal jeg møte en av kanalens mest markante programledere. Han bar på en tung hemmelighet i mange år. Jeg har en avtale med Mikael Andreassen på Oslo-kontoret til den populære radiostasjonen. Men jeg visste litt tidlig ut. Dette er Julia Michaels på P4 med Issues. Mikael er nemlig ikke helt ferdig med dagens jobb som programleder i sitt eget ettermiddagsshow. Er du på nå? Ja, nå er jeg på. Og så er jeg på litt i 10 minutter, sånn der. 10 minutter til, og så... Kan jeg hilse? Hei, Mikael. Hyggelig, altså. Jeg har gledet meg til å møte deg. Lige med deg. Jeg gleder meg. Litt, veldig spent på å møte deg. Er du? Ja, jeg er det. Ja, det er veldig gjensynlig. Hver dag underholder Mikael Andreassen Norge gjennom programmet Mikael direkte på P4. Siden starten i P4s sportsredaksjon i 1996 har gutten fra Konnerud utenfor Drammen vært en av kanalens mest markante programledere, og daglig høres han av over 300 000 nordmenn. Høsten 2015 står Mikael frem som alkoholiker, og i kveld skal det handle om tiden før og etter kollapsen i studio, og om en liten gutt som brøt grenser lenge før alle oss andre. Jeg skal bare begynne. Ja. Altså, hvor er vi på? Når og hvor er vi begynner? Nå er vi på Aker sykehus i Oslo i 1972. Jeg husker det nå ikke den dagen, men det er en helt fin dag. Det er en god dag. Mamma var 18 år da hun fikk meg. Ja. Og da bodde vi på et sted som het Trokka i Krokstralva. Da husker jeg at en gang så prøvde jeg å tenne på huset vårt. Men det var ikke noe... Gode minner. Det var kjempegodselig. Gode barna. Var du vill, eller? Kanskje var det. For det jeg har lest, og som du har sagt og skrevet, det er at du husker deg selv som et sint barn. Det er jeg nysgjerrig på hvor dette sinnet kom fra. Det er ikke så lenge til, skjønne. Fordi at når jeg begynner i første klasse, og da er det et sånn sinne i meg. En følelse av tomhet, en følelse av uro, en rastløshet. Da jeg var veldig sint, var jo ikke noe grei da mot mamma og pappa. Og skrek og ropte og slo. Det ble tatt ut, husker jeg, på skolen, inn i spesialrom. Ja, vel. Fordi jeg kunne ikke ha undervisning sammen med de andre hele tiden. Ga dette deg en slags opplevelse av å være taper, eller utskudd, eller annerledes på noen måte? Eller hevdet du deg allikevel? Eller? Når jeg tenker tilbake på det, så... Kan ikke jeg erindre noen opplevelse av det? Jeg prøvde heller å gjøre det litt kult. Jeg likte egentlig at jeg var litt annerledes. Jeg likte å være spesiell og få oppmerksomhet. Det er sant, ja. Og det er noe som har fulgt meg egentlig hele livet. Kveldens reise skal starte på Konnerud utenfor Drammen, der Mikael vokser opp sammen med foreldrene sine. Ble de tidlig bekymret for deg? Altså, har du noen minner av at de måtte bli strenge, eller leite etter deg, eller spørre etter deg? Jeg oppfattet dem vel nok mest som lei og oppgitt. Det er nok min oppfatning av det. Men hvis du spør mamma, så kan jeg nok tenke meg at mamma svarer annerledes enn mitt. Jeg prøver å se for meg. Hvilken liten gutt var det som gikk rundt her? Ja. Her var det... Dette er det første kjøpesenteret på Konnerud, Jarlsberg-senteret. Er det det? Ja. Skal vi stoppe? Og der den taxien står, ser du der det flagget? Ja. Det er der gatekjøkkenet var. Her hang vi utenfor for å se om noen av de som var over 18 gadd å kjøpe øl til oss. Spørte vi alle som gikk inn. Kan du kjøpe øl til oss? Kan du kjøpe øl til oss? Da var det Kiwi der også. Hvor gammel var du da? Hvor du hang rundt her? 13,5 og 15,5. Er vi nok? Blir mellom, ja, det er vi. Det er de to årene der. Første stopp på reisen er det lokale gatekjøkkenet på Konnerud, dit Mikael ofte dro i ungdomsåret. Og her er jo da det Bekkers heter gatekjøkkenet. Hva var det med dette stedet? Ja, men her var det klassisk gatekjøkken med bryggere, og så har du på baksiden her, og utenfor her hang vi, ikke sant? Her var det en dør, sikkert den samme, og inn her var det liksom spille, ikke hall, og alt for trangt til det.
men spillebule da. Med Pac-Man og skytespill, og, så vi spilte jo mye. Jeg husker en gang ble slått ned, kom jeg på da. Når jeg da 12 år, 12 kan jeg sitte da, 12 år, så hadde jeg besøk av en jente på 15, som jeg da gjerne ville imponere med å drikke av fars akevitt som sto fremme i stua. Det er jo normalt ikke noe stor risiko å sette frem akevitten når du har en 12-åring i huset bare. Så jeg drakk jo da den først liksom et glass, og det smakte helt forferdelig. Det var kjempevondt. Jeg husker tilbake nå, den følelsen det ga meg, altså hvordan den fylte meg med en slags ro, som jeg jo aldri hadde kjent på før. Nå drakk jeg jo nesten hele den flaska, så da mamma og pappa kom hjem, så lå jeg og kastet opp. Og... grensen mellom ro og død? Ja, det tror jeg. Altså, det er litt sånn som jeg kaller meg nå, det er en avhengighetsperson, at jeg bare sier, jeg er jo ikke begrensninger. Stopper ikke før det stopper seg selv. Og hun klarte heller ikke å stanse deg i det. Nei, men, skjønte ikke det hun? Nei, hun, altså, det, vi da... jeg debuterte jo på flere måter den samme kvelden, så det ble jo, det gjorde jeg. Så det virket tydeligvis da, til å gi meg selvtillit. For det var jo det jeg også kan huske tilbake at jeg fikk av det da. At den fylte meg med en slags ro. Her var det en trapp ned før, nemlig som gikk. Mulig den er inne i bygget eller et eller annet. I den trappen en gang så husker jeg, da hadde jeg tatt noen tabletter, hvor det ble veldig helt svart for meg plutselig. Og så kom jeg til meg selv i den trappa. Og da husker jeg da hadde jeg kastet opp veldig mange av de tablettene. Og så fikk jeg en liten sånn skrekkopplevelse på en måte. At jeg ble litt redd for det også. Men nei, vi hadde ikke... Hvordan ser du på denne barn- og ungdomstida di? Altså, det er jo selvfølgelig massevis av forskjellige greier. Her ja. Blir det mye fyll og fanteri. Det er mye. Men hvordan er liksom en sånn felles sånn vurdering av totalt? Hva er det en total vurdering av ungdomstida? Ja, men det er jo en grunn til, altså, noen mener at det er jo overraskende at i det hele tatt så mange overlever til noe. I det hele tatt. Og hvordan vi funker oppe i hodet vårt i den perioden av livet. Det er en kjempevanskelig tid uansett. 13-14 til 16 er noen vanskelige år for meg, for de inneholder mye forskjellig, sterke ting. Drev jeg masse på fotball, bandy og håndball, og så brakk jeg beinet, husker jeg, på fotballen. Og for der fant jeg mye av det jeg hadde, og fylte opp disse tomrommene i meg, har jeg også fått veldig ved å gjøre ting sammen med andre. Når jeg da mistet det, så gikk jeg jo da til gatekjøkkenet, og der var det et miljø. Så det jeg begynte med da var å røyke hasj, og jeg begynte også å prøve å sniffe. Så jeg sniffet da bensin, jeg sniffet kontaktlim og sykkellim. Og du snakker om at du er 13-14 år. Og nå er jeg 13-14 år. Og da fant jeg jo noe sammen med andre. Da var ikke det så positivt som idrett. Men da fant jeg noe som jeg også delte med andre, samtidig som jeg fikk en rus som jo fylte meg opp med noe. Da. Høyre. Det hadde vært passet dårlig hvis jeg ikke kunne veien til kirken. Fra gatekjøkkenet reiser vi videre til Konnerud kirke. På 80-tallet var det et stort ungdomsmiljø knyttet til kirken og bedehuset, og rundt konfirmasjonstiden kom Mikael i kontakt med dette miljøet. Her har jeg jo vært, da. Her du har vært? Ja, jeg har det. Hva? Her ble jeg konfirmert. Det vet jeg, det husker jeg. Ja. Det er døråpner. Helge Oddlandsvik var ungdomsleder på den tiden, og selv om det er mange år siden de traff hverandre sist, husker han Mikael godt. Men jeg startet med en som, Ronny Nybakken. Husker du han? Ronny, altså det er jo et navn. Nei, han hadde et minne fra deg. Jeg vet ikke om jeg skal ta det frem, men i hvert fall... Nei, men bare gjør det. Fordi du hadde stått utenfor huset hans en dag, og sagt at... Nå er jeg frelst. Ja, nå er jeg frelst. Og den dag i dag,
Så jeg snakket med Ronny for ikke så lenge siden. Og han sa det at faren hans nevner det. For faren kjenner deg. Alle kjenner deg. Ikke sant? Ja, det jo hyggelig. Men faren hans kommer tilbake til det og sier, husker du Mikael? Han sto på plenen. Så jeg er litt frelst. Altså, jeg konfirmerte meg, da var jeg 15. Ja. Husker jeg på konfirmasjonsleir? Det husker jeg så godt. Da var vi oppe på fjellet, og da var vi inne i en fjellkirke, hvor vi lagde kristen rap, og syntes jo dette var kjempeviktig, dette med å spre gleden, ikke sant? Og jeg tok det ordentlig seriøst, satt med den med lillebroren min, som da må ha vært rundt 4-5, da, og begynte å forklare om Jesus, og syntes det var viktig, da. Følte at det gjorde noe viktig når jeg da videreformidlet dette til han også, ikke sant? Det er sånn, som du hører her, dette er kjempebra! Dette er supert! Vet du hva? Nesten. Jeg følte meg frelst. En sterk åndelig opplevelse som jeg delte med andre mennesker. Og det ga meg så mye. Jeg husker de følelsene at det fylte opp. Det er jo, jeg tror vi snakker om de samme, for meg, rommene som trengs å fylles med noe, da. Spennende. Og det gjorde det for meg. Dette var noe godt den gangen. Ja, men det er som det virker som du har vært med deg. Ja. For meg så var det jo en fin periode. Jeg fant noe som jeg på mange tidspunkt opp gjennom mitt liv, da. Kjennetegner mye som har dekket de behovene jeg har hatt, som jeg jo har dekket med alkohol i perioder, ikke sant? Hvor jeg har hatt dette med å dele noe sterkt med andre mennesker. Jeg har funnet det gjennom idrett, har jeg delt noe med andre mennesker. Jeg har funnet det gjennom denne perioden, som også ga meg mye. Opplevelsen du fikk allerede som 12-åring første gang du var full. Opplevelsen av å få ro. Og at du fikk den roen igjen når du var her, uten den type rus. Mm. Og når dette ble borte, så forteller du at du måtte fylle på igjen. Så det er en sterk historie. Det er jo ikke noe selvfølgelig at du står her levende. Nei, det er det ikke. Jeg prøvde jo å avslutte det selv. Jeg tenkte at det var best for alle. Men det er også litt den, kaller det for alkoholikernes litt klassiske selvmedlidenhetsmodell, som bare går nedover og nedover i en sånn bunnløst mørke, hvor man syns og synd på seg selv at man velger jo på en måte den letteste utveien. Men tenker der og da at det er det beste for alle. Men kanskje egentlig mest det beste for en selv. Å kunne få slippe, for det gjør vondt. Det er forferdelig vondt. Gikk det over? Ja, jeg pleier på tøys, så sier jeg litt sånn, det gikk over da de banket kristendommen ut av Børre i 9. Og etter det så tørte ikke jeg være kristen lenger heller. Det er nok ikke fullt så enkelt, men for det jeg da, for meg nå, så er det sånn at da det som tok over etter at jeg gikk ut av denne fasen, da, var jo inn i rus, litt utagering, og ikke gjøre som mamma og pappa sa. Da var jeg fæl, altså. Altså, jeg var i så opposisjon, jeg hadde så mye sinne i meg. Noe av det samme sinne som kom igjen som etter fra denne perioden hvor du hadde det så godt, så kom det her likevel tilbake. Ja. Etter konfirmasjonstiden eskalerer rusbruken for Mikael og blir etter hvert et problem både for han selv og for familien rundt ham. Hensynet til barna dine, det var ikke nok til å stanse rusmisbruket der. Nei, jeg så det. Og det ble enda en ting jeg sleit med. Som det var jo en av de største tingene som var vonde for meg. Og som da satte i gang følelser som jeg ikke hadde andre verktøy til å håndtere de følelsene med enn det eneste jeg på en måte kjente til, da, som var alkohol. Altså, det var jo konsekvenser skapt av meg og mitt alkoholmisbruk som jeg måtte forholde meg til, som jeg igjen håndterte med mer alkohol. Det er jo en ond sirkel skapt av meg selv. Men jeg ville jo slutte å drikke. Jeg så at jeg var en pappa som ikke var trygg. Og det å se meg selv at jeg ikke var det, det gjorde så forferdelig vondt. Jeg kjenner fortsatt på at det er en smertefull følelse. Altså, det er vanskelig å forklare egentlig hvor vondt. Etter hvert hvor jeg var ganske syk, da, og trengte alkohol også for å i det hele tatt på en måte fungere som normalt. Da. Det var jo den tilstanden jeg søkte. En normal tilstand. Jeg ville jo være en vanlig pappa. Jeg ville være en god pappa. Jeg så at jeg ikke var en god pappa. Men fikk jo ikke det til, for det var for vondt. Inni brystet, det er en slags
Jeg prøvde å beskrive det med noen sånne røtter, holdt jeg på å si, trerøtter, som drar seg rundt og klemmer til rundt brystet med at det brenner litt inni, da. Den fysiske følelsen. Og da har jeg husket at jeg har bedt til Gud om, Gud, vær så snill, gi meg bare 5 minutter med ro. Selv ikke på jobb som offentlig radioperson klarer han å la være å drikke. Og han er beruset flere ganger mens han underholder norske radiolyttere. Men i 2012 sprekker hemmeligheten han har båret på i så mange år. Kan du fortelle hva som skjedde? Og for meg så hadde det vært en lang periode for første gang hadde det fått en konsekvens for jobben min på høsten, før vi... på høsten 2011 jeg hadde gjort en dårlig jobb på et sted, som konferansier på et sted som jeg gjorde for P4 og som var viktig for P4. Det hadde ikke skjedd før. Det var en ferietur hvor noen da hadde tatt kontakt med barnevernet etterpå. Barnevernet var hjemme hos oss. Jeg var kjempesliten, for da drakk jeg i hvert våkne øyeblikk. Og hadde en sending her lørdag 3. mars. Og kom tilbake da søndag 4. mars på morgenen. Og da var det bare stopp. Da hadde jeg ikke noen krefter igjen. Da husker jeg at jeg satt i studio at jeg bare ga opp. Og bare slapp opp alt. Jeg hadde ikke noe... For det hadde kostet meg så mye å opprettholde den fasaden. Bare å se folk i øya, eller... Det gjorde jeg veldig sjelden på slutten. Snakke med folk. Og gjøre det jeg elsket såpass høyt som å lage radio, kostet meg jo noe etter hvert. Og da var det som om noen vrei på en bryter, eller en sånn skruklan, som åpnet for sånn perfekt kroppstemperert vann, som strømmet ut hele kroppen på meg. Og jeg bare husker det som en god følelse at nå har jeg gitt opp. Og kollapsa her, rett og slett. Så jeg ble hentet av ambulanse og kjørte rusakuttmottaket på samme sykehus jeg ble født på, Aker sykehus. Ikke minst også bekreftet. Her er vi mot Hoff fengsel. Ja. Har du vært her før? Nei, her har jeg aldri vært. Vi har ankommet Hoff fengsel i Vestfold. Nå bruker Mikael mye tid på å fortelle sin historie for å forsøke å forhindre at andre opplever den samme reisen som han selv. Den dagen Egil Svartdal kjørte meg til fengsel, kan jeg si. Jeg får ikke være med inn i fengselet, så vi blir enige om at jeg skal vente på utsiden. Da går jeg inn. Hva er annerledes med deg, Mikael, som rusfri? Først og fremst så har jeg jo blitt mye flinkere til å være til stede. Og det å kunne være til stede gir meg så mye. Det gir meg masse påfyll som fyller opp disse rommene. Sinnsrobønnen som vi ber, er jo det, tenker jeg ofte, livet handler om. Har vi sinnsro, så har vi jo funnet en ro i livet vårt, hvor vi har det ganske godt. Ble Jesus helt borte? For meg så ble det på en måte borte. Men så er det jo da hva som er borte i forhold til hvor mye tid du bruker på det. Og hva som faktisk er helt borte når du er alene. Det verste av alt jeg har tatt meg i faktisk i det siste å snakke mer og mer med han. Det er ganske... helt sånn. Som en person? Ja, ja. Ikke lange samtaler, men jeg kan ha noen sånne små samtaler. Fordi jeg tar meg i noen ganger og sier, å kjære Gud. Og så tar jeg meg etterpå, vet du hva? Sorry Gud, det var ikke meningen å bry deg med det. Det jeg vet jeg veldig lite. Og så synes jeg det er en litt sånn morsom samtale, egentlig. Hvis det skjer meg noe positivt, så tar jeg meg noen ganger nå i å takke han for at det skjedde. Og da tenker jeg etterpå, hvorfor gjorde du det? Og da tenker jeg, nei, jeg gjør det for å være sikker. Jeg tar det på sikkerhets skyld. Halla. Halla. Hva har du med deg nå? Du, se her. Se, du har fått en matpakke. Ja, jeg har fått matpakke med... Det er, sett deg inn da. Sett deg inn da. Ja. Jeg blir så ivrig, vet du. Gikk det bra? Jeg synes det gikk kjempefint. Gjør det. Og det som er så fint er jo...
men at jeg møter noen som kan kjenne seg igjen, og som kanskje kan finne det lille håpet noen ganger. For noen skal det bare litt til. Noen som satte meg en gang, noen trenger bare et lite dytt, bare pass på at du dytter i riktig retning. Ikke sant. Og hvis det skjer med én, så jo det fantastisk. Jeg har sittet her og tenkt på den der synsrobben, at jeg vil høre den, for jeg trenger å lære den, og jeg vil... Jeg tenker, man må jo ikke ha vært alkoholiker for å be den. Nei, jeg håper. Jeg må bare få høre den en gang til før vi snur og kjører. Jeg håper at mennesker som ikke har et rusproblem også er ute til sinnsro. Jeg tror det. Jeg tror nok det ordet også kan byttes ut med noe mange kaller lykke. Jeg tror ordet lykke innebærer ekstremt mye sinnsro. Den sa vi sammen høyt alle sammen der inne på slutten av foredraget. For jeg har jo teksten til den sånne på skjermen. Og det er Gud gir meg sinnsro til å godta de ting jeg ikke kan forandre. Mot til å forandre de ting jeg kan. Og forstand til å se forskjellen. Det er ganske fint.